Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til FIFA 19 spillekarriere med Odin Strong. Vi har en veldig viktig returkamp, blir vel nå, i Champions League. Det er kvartfinale mot City. Vi skårte ganske mange mål mot de sist, hvis ikke jeg husker feil. Ja, det er 6-1 faktisk. Det er sånn. Men sist kamp jeg spilte nå har jeg endret litt på innstillingen og sånt sist. Og vi fikk faktisk uavgjort mot Bournemouth. Da ble det faktisk veldig vanskelig for oss å få til noe. Så jeg tror kanskje jeg har finnet en sånn perfekt, kanskje endelig etter så mange episoder eller deler, så har jeg endelig finnet en bra mellomting når det kommer til vanskelighetsgraden. Vi får se. Jeg håper det, hvis ikke så må jeg bare endre igjen. Men vi skal i hvert fall spille mot City. Nå skal vi spille på Deezys hjemmebane denne gangen, men vi har et veldig bra forsprang. Men hvis det er vanskelighetsgraden har virkelig finnet sin rette plass og at det blir utfordret, så kan de ta oss igjen, man vet aldri. Men vi kjører i hvert fall i gang med å spille Champions League mot Manchester City. Og der kommer den fantastiske musikken inn. Da er vi her, vet du, på Etihad Stadium, er det vel en sted der etter. City of Manchester Stadium. City of Manchester Stadium. What the fuck, damn. Vi er på Etihad nå, siden vi spiller på disse hjemmebane nå. Er vi ikke det? Vi var på Old Trafford når vi spilte mot dem første gangen, tror jeg. Jeg tror det er vi. Vet du hva? Jeg vet hva faen det. Manchester City, nå skal det. Jeg må jo være det. Uansett, vi skal spille kvartfinale mot City. Vi skårte veldig mange mål sist, så jeg fant ut at det var jo ikke så realistisk, holdt jeg på å si. Så vi måtte sette opp vanskelighetsgraden, og det har jeg gjort nå. Det gjorde jeg forrige del, for da spilte vi som sagt mot Bournemouth og fikk et uavgjort der som vi egentlig burde vinne i. Men da, det var vanskelig, vi sleit på å få til noe, og motspillerne var gode, så jeg tror vi har finnet en bra mellomting på vanskelighetsgraden. Kan at vi blir grusa nå, jeg vet ikke. Men der kommer den fantastiske Champions League-musikken inn, som mest sannsynlig er copyrightet, så derfor skrever jeg litt med stålet på, så vi kanskje slipper det copyright-bullshittet. Men jeg er fortsatt veldig rart, og der ser du de store rister. Og skulle jeg si så det stykket ut som armene disse bevegde seg, men de gjorde det. Jeg så jo et klipp, det tror jeg var heller en basketballkamp, eller amerikansk fotball var det kanskje. Hvor det var soldater som hadde en sånn samme type som de har, en eller annen banner eller et eller annet som de stod rista med en kamera. Jeg vet ikke om du har sett det klippet, men da må du søke det opp i så fall. Jeg vet ikke hva du skal søke for å finne det, men på TV, det var jo noen som hadde filmet det fra TV, eller hjemmefra hos deg da på TV, da Milo, jeg skjønner det veldig godt, for det kamera var plassert sånn at du så bare fra navlen på den soldaten opp, så da han sto og rista. Så så du ikke hva han ristet på, men du så armen hans gikk frem og tilbake, og han sto med den andre hånda opp og liksom saluterte da. Og det ser så feil ut, for det ser ut som han holder på med noe helt annet. Og jeg ser det laget vårt, Stelle Forsvaret, en veldig kult å se det bildet der, der må jeg faktisk ta et bilde selv. Rakk jeg å ta det før det forsvant? Det gjorde jeg. Da har vi kanskje allerede en thumbnail som vi kan bruke. Veldig bra. Ja, nei, det så helt feil ut, og det er selvfølgelig feil at det er dårlig gjort av kameramennene da. De tenkte kanskje ikke noe på det, men det er dårlig gjort å gjøre det mot en. Jeg vet ikke om han var en soldat som holdt på fortsatt, eller han var jo tydeligvis ikke der han egentlig skulle være siden han var på en amerikansk fotballkamp, men han kan jo ta var National Guard, da, som det heter, og de patrullerer bare rundt i sin egen stat, eller i sitt eget land, holdt jeg på å si. Jeg tror ikke de er, hva heter det? Og vi starter bra! Holy shit, vi skårer med en gang! What the fuck? Jeg har ikke gjort noe med innstillingen, jeg tuller ikke der, altså. Men, Dombele skårer med en gang. Altså, spilleren vår var jo så jækla sultne der, så der måtte jeg bare. Egentlig så ba jeg om landpassninga til meg selv, men han tok allerede passninga til meg. Der ba jeg om landpassninga, men fikk den i stedet, ga han med en gang landpassning til han, så funket jævlig bra, og han skårte. Fantastisk. Men det er jo dårlig gjort å gjøre det mot, å si, en soldat, da, for folk som de fortjener jo bare respekt og ære og alt som er de amerikanske soldatene, alt jeg må si. De blir jo takket og respektert overalt i landet sitt, i hvert fall. At de takk for, thank you for your service, så det er helt riktig. Ja, Pepe virker ikke så fornøyd med det. Altså, vi spilte jo jæklig bra da, det var en kontring vi kom på, og ja,
som sagt, jeg har ikke gjort noen innstillinger. Jeg følte vi sleit veldig mot Bournemouth sist, og de var jo på 9. plass. Så jeg trodde jeg hadde finnet en bra mellomting her, men nå skal jeg ikke si noe da. Vi har akkurat startet, så det kan at de plutselig får til noe bra her og skårer og hele pakka, men vi starter i hvert fall. Jesus Christ, skal vi få enda et, eller? Åh, det er rekt å ta den, så hadde jeg lagt den inn til Bergwijn, eller hvem som en kommer på toppen der. Men, æsj, få vekk det jævla flagget. Æsj! Det er bra at ikke de har Haaland her, da. Haaland er heldigvis ikke på det laget her. Det er jo et såpass gammelt FIFA at det... Han var ikke på det laget når det skjedde, åtte jeg på å si. Oi. Men vi er snart ferdig med... What the fuck er det som skjer? Vi er snart ferdig med sesongen, faktisk. Vi har vel bare 7 kamper igjen i Premier League eller sånt nå. Men vi har Premier League, og så har vi Champions League. Og jeg grabber den. Ah! Vi har Premier League, vi har Champions League, vi har også FA-cupen. Det er de tingene vi har igjen, da. Så det blir fortsatt et par kamper, og jeg lager jo en video per kamp, så... Jeg vet ikke, nå har jeg ikke redigert forrige session, så... Men det har bare vært veldig moro å spille FIFA i det siste. Det er liksom veldig chill for meg å spille også, for da kan jeg liksom skravle litt. Jeg tror jeg sa det i forrige session, at jeg trenger ikke noe sånn... hva heter det for noe? Terapeut? Ikke terapeut, men sånn... psykolog. Det holder meg at jeg liksom har en recording session hvor jeg spiller, og det er min psykologiteam, måtte jeg si, at jeg kan skravle foran en mikrofon mens jeg spiller litt forskjellige tv-spill, liksom. Det... kjenner det selv, og da skjer det veldig mye. Jeg skal ikke gå i detaljer, for det har ikke det noe med egentlig, men det skjer veldig mye på privaten for meg akkurat nå, personlig, som gjør at hverdagen blir veldig slitsomme, men forhåpentligvis ordner det seg etter hvert og blir bedre. Ja, det er mye som skjer. Det er, kort oppsummert, det er ikke noe moro å bli voksen. Det er ikke noe moro å bli voksen når du kommer til å ha jobb for å overleve, og du må ha penger, og ja. Det er flere ganger jeg tenker at fader, jeg håper virkelig ikke at jeg klagde så mye når jeg gikk på ungdomsskolen eller barneskolen eller noe, for da, og det er som foreldrene våre sa, du vet ikke hvor godt du har det, liksom, og det tar du selvfølgelig ikke til hjertet før du er voksen selv, dessverre. Men skal vi se, vi klarer å komme oss forbi han, ja, vi legger inn, håper noen er der. Åh, når ikke frem til Dombele eller hvem fader som sto inne der. Åh, den er det jeg som, åh, den feilet jeg på. Nei, jeg tror ikke du rekker den. Nei, det er det som er kort oppsummert. Det er mye som skjer. Det er ikke bare fordi jeg er voksen, altså. Det er, men det, ja, det skjer mye på privaten akkurat nå, som jeg håper ordner seg etter hvert. Ja. Rett og slett. Og bare det at jeg fortsatt har tid til å spille spill og sånt, det er jo veldig deilig, for det er jo mange voksne som ikke kan det. Så, for et mål! Holy shit, hva slags feiring skal vi ta? Den der pick-up. Pick-up, ja. Den er dedikert til... Hvem skal vi dedikere den til? Er det noen som har dødd nylig? Det var fælt å le etter det, selvfølgelig, men... Dronningen! Manchester, vi dedikerer den til dronningen. Det tar nok litt tid før den videoen her går opp, da. For som sagt, jeg har ikke begynt å redigere forrige session engang, men vi dedikerer den til dronningen. Dronningen av England, som døde... Det er ikke så alt for lenge siden jeg tar opp det her, men når denne videoen her kommer ut, så er det nok verdt en stund siden, men ja. Den dedikerte vi til dronningen. 8 mål. 8-1 på sammenlagt. Jesus Christ. Jeg har ikke gjort noe med vanskelighetsgraden. Jeg kødder ikke, og hvis dere så forrige del, så dere hvor mye vi sleit. Og sitter jeg jo egentlig på andre plass på Premier League, så jeg skjønner ikke hva som skjer. Men altså, jeg synes jo personlig selv at det er moro å score mange mål, da, i stedet for at jeg kjente jo som sagt i en session at herregud, jeg klagde jo så jævlig, og det var ikke noe moro å spille en gang heller, for det var så vanskelig at jeg virkelig sleit. Så det får nesten bare være sånn. Jeg får ta en kamp til etter den her på den samme vanskelighetsgraden, så ser vi hvis det fortsatt er like lett, så får jeg vel gjøre enda vanskelighetsgrad. Men nå spiller jeg mot City da, og de skulle jo vært litt vanskeligere enn det her, men de gjør passningsfeil, og de kommer seg nesten ikke inn i boksen, i hvert fall tidligere da. Vi får se om de klarer det nå. Men vi spiller jo bra, og det er det som er greia. Se, til og med Van Dijk er gira. Han kommer opp og presser og stjerner ball. Oi, jeg sitter fast, ja. Men det er veldig bra at ikke de har Haaland her, da. Det er helt sikkert. Han gjør det jo. Nå er det ikke så lenge siden de spilte mot Dortmund. Haalands gamle klubb. Det er akkurat ikke offside. Venner. Å, dæven, det var nesten skjærbort.
han skårte jo et sykt mål mot gamle klubben sin. Han viste respekt da og beklaget selvfølgelig, men sånn kung fu karatespark I mål, det var jo helt drøyt det målet der. Han gjør det jo fortsatt jæklig bra. Det jo veldig bra. Moro, det har jeg sagt tidligere, det veldig moro å se nordmenn som gjør det bra I andre ligaer, eller større ligaer da, enn bare Eliteserien liksom. Det synes jeg veldig kult. Selv om han spiller for City. Holy shit, det ble nesten enda et mål. Selv om han spiller for City, jeg håpte selvfølgelig at han skulle gå til United I stedet, men selvfølgelig, siden pappa spilte på City, så måtte han spille også på City da, så... Men han trente jo, han hadde jo Solskjær som trener I Molde vel. Så kanskje jeg sa det tidligere I serien, men jeg tror ikke det stemmer helt. Altså hvis Solskjær fortsatt hadde vært manager, eller trener for United, så kanskje han hadde gått dit I stedet. Men jeg tror ikke det stemmer helt. Altså jeg tror Bonne, eller faren hans tidligere karriere, holdt jeg på å si, hadde spilt mer rolle der fortsatt. At nei, pappa spilte på City, så da skal jeg også spille på City. Pluss at han hadde vel faren, tydeligvis faren til Haaland og Roy Keane, hadde vist en rivalisering når de spilte begge. Oi, Jesus. Jeg vet ikke hvorfor han tar den taklingen nå, når vi leder så soleklart, men for et kort da, I hvert fall, det helt sikkert. Tydeligvis hadde de en rivalisering. Det var et eller annet med at faren til... Haaland taklet Keane på en måte som Keane ble skadet og ble borte lenge fra fotball. Ikke lenge, men ja. En god stund I hvert fall, men det var noe kneskade eller et eller annet. Og hvis det ikke noe... Han gikk ikke bort og sjekket hvordan det gikk, men eller noe som helst, eller et eller annet sånt nå. Hvis det ikke noe... hva heter det? Hvis det ikke noe omsorg for om det gikk bra med eller ikke. Så når Roy Keane kom tilbake så var han var jo, jeg tror han var egentlig en spiller som var ganske ganske aggressiv for å si det sånn var definitivt en personlighet på banen så når han kom tilbake så taklet han faren til Haaland ganske kraftig I en kamp som gjorde at han ble jeg vet ikke om han fikk noe skade som at han ble borte fra fotballen men han ble ganske skadet I hvert fall for Roy Keane trodde jeg måtte operere og så, et eller annet sånt noe sånn, og han, I hvert fall faren hans ble skadet da, så gikk han selvfølgelig rett opp I trynet på faren etterpå. Åh, der det et mål! så gikk han rett opp til faren, og det offside, wow! Så gikk han opp til faren som lå ned, og liksom sto og sa et eller annet da, at, ja, et eller annet sånt, og for tydeligvis han Haalands, faren til Haaland sagt et eller annet som gjorde at han, Ja, det var et eller annet sånt noe. Så de hadde tydeligvis en rivalisering for mange herrens år siden, altså. Men jeg vet ikke om det hadde spilt noen rolle på Haalands klubbvalg. Men, ja. Men det var bra at ikke Ronaldo gikk til, gikk fra United også, da. For det var jo rykter om det nå, med overgangsvinduet som var nå nylig, når det, før det ble stengt, så var det jo, som sagt, rykter om det at han kom til å forlate United, men heldigvis gjorde han ikke det. Men det jo selvfølgelig rykter jeg nå at han kommer til å forlate neste overgangsvindu, da. Så vi får se. Håper jo ikke det selvfølgelig, men det mange bra spillere på United nå, det det ikke tvil om, og det ikke plass til alle, vi kan ikke kjøre, vi kan ikke kjøre til en startelver med 15 mann, så alle får spilt, det vi det maks 11 spillere, så da må de velge å vrake litt og sånt, men jeg tror Ronaldo egentlig I startelveren som spiss, men Nå ikke jeg helt sikker, nå følger ikke jeg så mye med, liksom. Ja, jeg skulle gjerne egentlig sett på kampene til United, men det jo så jævla dyrt, det der Viaplay-greiene som de har, det abonnementet der, det jo, det 700 eller 800 kroner det koster da, for å, per måned for å se det greiene der. Det jo helt, jeg er ikke god på heading her, altså. Det jo så jævlig dyrt bare for å få sett Premier League, liksom, så det har jeg ikke gidder å kjøpe meg, men... Jeg følte mye med på Premier League, det var vel på slutten av, jeg tror det var mellom 2006 til 2010 eller noe, eller 2009, I hvert fall 2009 husker jeg følte med på det. Jeg følte I hvert fall med på det når Ronaldo skårte det nydelige frisparkmålet mot Portsmouth. Han skårte den nydelige frisparken der som var som fortsatt klippet på YouTube, måtte jeg på å si. Han klidde helt opp I hjørnet. Det var det tidspunktet jeg fortsatt følte med på fotball på TV, for da ble jeg invitert bort av
naboen, og så så jeg det med de. Og det var veldig moro å ha en sånn rutine. Det var som alltid poppa popcorn, og vi hadde kanskje pizzaer som vi, sånn porsjonspizzaer som vi lagde vår, så vi kom liksom ned. Det var vel før kampen begynte. Så det var ferdig når kampen begynte da, så vi kunne liksom velge om vi ville ha på pepperoni eller... Det var veldig digg. Ok, skal vi se om vi klarer å la være å miste ballen her da. Altså, jeg kunne godt tenkt meg egentlig å følge med på kampene. Åh! Men når abonnementet fortsatt, når det er så jævlig dyrt, så... Nei, da dropper jeg det. Og jeg er fortsatt litt sånn... sist gang da jeg tok opp forrige session, så var jeg... Det hang fortsatt litt igjen med forkjølelsen, og det gjør det fortsatt. Det er litt bare sånn slim nå. Det tar litt tid for det å forsvinne, men... Jeg er så å si bra nå, men jeg tar ikke noen sjanse med å besøke venner eller noe sånt nå. Fortsatt mens jeg har det greiene her da, for jeg vil jo ikke smitte de. Og jeg vet ikke om jeg sa det sist, men jeg ble rett og slett irritert når jeg liksom ble syk igjen, for jeg hadde jo korona et par uker før jeg ble forkjølet, og så ble jeg forkjølet og ble sår i halsen igjen, og da var jeg sånn, faen skal jeg ha korona igjen liksom, og så ble ikke det definitivt så fælt som når jeg hadde korona da. Men, nei, det er jo ikke, det er vel det de sier da, at du kan ikke få korona rett etter at du har hatt det, holdt jeg på å si. Vi kan ikke komme så kjapt tilbake da, så vi satser på det. Jeg skal teste meg faktisk snart for å bekrefte at ikke det er noe. Nå skal jeg snart gå tilbake til jobb, så da kan jeg ikke ha positiv koronatest. Men ja, beklager. Som dere hører så henger det litt igjen. Fortsatt litt slam. Maxi. Er det han de har oppkalt Maxi-burger etter? Det var lenge siden jeg har hatt Maxi-burger. Det er veldig gode burgere egentlig. Altså, jeg hørte faktisk, det var en kollega eller venn jeg, som sa det at de foretrakk McDonald's framfor Maxi-burger. Det skjønte jeg meg ikke på, for jeg synes i hvert fall kjøttet på Maxi Burger er så mye bedre. Det virker som det er så mye bedre kvalitet. Og jævlig langt utekeeperen var! Ja. Det synes jeg ikke stemte i det hele tatt, men... altså, folk er... ja, der skår vi seriøst enda et mål. Jesus Christ. Folk er... altså, ja. Jeg har jo hørt folk liksom si ting som... altså, folk må få lov til å ha sin egen mening. Det er jo selvfølgelig... oi, nå skopper jeg bort til påfiltret, sorry. Det er til og med også folk har sagt det nå nylig, som de har sagt at en film har vært kjedelig, som jeg synes har vært veldig bra, så det er liksom... ja, det er det der, rett og slett. Det er meninger. Kan ikke... vi har alle forskjellige meninger, og det... sånn er det bare. Jeg sier ikke at McDonald's er dårlig, altså, men... gå fra... McDonald's og til Maxi Burger i hvert fall, så synes jeg Maxi Burger er bedre kvalitet, altså. Det synes jeg. Jeg har ikke spist kjempeofte på Maxi Burger, men 3-4 ganger, tror jeg. Og så har jeg spist sikkert dobbelt så mange ganger i hvert fall på McDonald's, da. Der prøver ikke å spise så ofte på sånne steder, egentlig. For det... altså, jeg tror faktisk... altså, folk vil ikke si at det er usunt. Jo, det er usunt, men jeg tror noen har det for seg og vil sikkert si at det kan, at ikke det er så usunt som vi skal ha det til da. Eller hvis du bare følger den McDonald's-menyen da, så er det noen som faktisk har tydeligvis mistet et par kilo av det. Og det kan ikke jeg skjønne hvordan faen de har klart, men altså, ja, supert for de liksom. Hva faen er det som skjer? Det er 10-1 sammenlagt. What the fuck? Nei, jeg har ikke peiling på hva som skjer. Folkens, jeg har seriøst ikke endret på noen innstillinger siden sist, og vi sleit jævlig sist, så jeg trodde at jeg hadde finnet en bra mellomting, men Edusen er i hvert fall jævlig forbannet. Nei, jeg skal som sagt spille en kamp til, og så ser vi om det er... ja. Så det blir ikke noen intense kamper her, men det blir kamper med mange mål, da. Vi får se på det sånn.
Og det som jeg har sagt tusen ganger før i den serien her, at det så vanskelig å finne mellomting, for enten så det alt for vanskelig, eller så det alt for lett. Det vanskelig å finne en sånn, ja, det var en bra kamp, liksom, da ble det 3-2, og det, begge lagene spilte bra, men vi spilte best, liksom, så vi fortjente den 3-poenget. Det veldig sjelte at jeg kommer til det. Men kanskje de skårer her? Nei, de skårer faktisk ikke på den heller. What? Wow. De skårer faktisk ikke på den heller. Åh, damen. Åh, damen. Det blir deilig å komme tilbake på jobb igjen nå, for nå er jeg i hvert fall veldig lei av å være syk. I hvert fall liksom du går fra korona og så rett inn i forkjølelse kort tid etterpå, så er det noe dritt. Jeg liker jo ikke å være syk i det hele tatt, det er vel ikke noen som gjør det egentlig, men ja. Jeg tror jeg egentlig bare kan avblåse her, jeg, for det, jeg tror ikke City akkurat kommer til å komme seg tilbake her nå. Med brøstkassa tror jeg i hvert fall. What the fuck. Ok, ja. Ja, vi skårer på overtid også. Det bare avslutning. Jeg tror faktisk jeg skårte det med brøstkassa. Jeg prøvde å hedde, men tydeligvis er Odin Strong så jævlig dårlig på hedding her at velger heller å ta med brøstkassa. Han gjør det. What the fuck. Det tror jeg er første gang jeg har sett at noen har skårt med brøstkassa, altså. Og så tryner vi over keeperen etterpå. What the fuck? Ja, vi er bare så gode, tydeligvis. Jeg går fra å slite mot fuckings Bournemouth til å totalt knuse City, altså. Jeg vet ikke, der ser du en der på vei til å... Det er rart at ikke flere har stikk i, egentlig. Men ja, vi er videre i Champions League. Det er det viktigste. Da er vi videre til semifinalen. Da fikk jeg ikke helt med meg hvem vi skal møte. Men det ser vi nå snart. Hvem som kommer seg videre fra de andre kampene. 5-0 på bortebane her, altså. Jesus Christ. Skal vi se, ble vi banens beste, tro? Det ser det kanskje ut til. Det ble vi. Very nice. Vi fikk to målgivende og to mål. Bare grønne ting. Det er veldig bra. Altså, de hadde jo skudd. Det står det der. De hadde skudd. Skudd på mål. Men ingen av de ble noe bra, ble noe resultat fra de sin side, da. Så veldig bra. Vi er videre i Champions League. Ok, folkens. Da er vi videre i Champions League. Og da skal vi se her hvem som har vunnet nå, da. Det ble uavgjort mellom Atletico Madrid og Napoli, men Atletico vant på bortemål, så de er videre. Real Madrid er videre, og Chelsea er videre. Så enten så møter vi Real Madrid, eller Chelsea, eller Atletico Madrid. Så det er definitivt store lag som vi kan møte i semifinalen. Veldig kult at vi har kommet såpass langt. Klubben får vel noe pengepremie for å avansere såpass langt i turneringen også. Så veldig kult. Skal vi se. Da... Oi, what the fuck? Ja. FS, det betyr vel at ikke det er bestemt enda hvem vi skal møte. Men da, veldig sånn tett bekamper nå fremover. Neste kamp nå så har vi en Premier League-kamp mot Crystal Palace, så det blir veldig kult. Vi skal faktisk møte Liverpool nå. Var det Premier League? Det var Premier League, ja. Også Arsenal i semifinale i FA-cupen. Så ja, oi. Nei, jeg skal ikke... Nei, jeg skal ikke avslutte. Jeg har ikke savet. Tusen takk for at dere står på. Hvis dere gleder dere til å se mer FIFA 19 på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, hvis ikke dere har gjort det fra før. Det hjelper kanalen så utrolig mye, og vi er nødt til å få den kanalen her litt større. Med over 3000 abonnenter, så synes jeg jeg fortjener det, og det håper jeg dere er enige i. Og hjelper meg å få til det. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi pratas.